Jeg sier nei. Da går du ikke videre i X-faktor. Jeg heter Olga Solvang og er 35 år gammel. Opprinnelig kommer fra Russland og 11 siste år har bodd i Norge. Det har vært hobby gjennom hele livet, det med musikk og sanger. Det gir meg veldig gode følelser, det hjelper meg opp. Olga fikk for kort tid siden en beskjed som forandret livet hennes. Jeg har fått diagnose brystkreft for 2 måneder siden. Når man gjennomgår det der, så får jeg litt andre syn. Jeg er bare 35 år gammel, men jeg begynner å føle at jeg har litt annet forhold til både mennesker og vennskap og kjærlighet. Det gir absolutt en ekstra dimensjon. Til og med den deltakelsen her nå, det kan jeg ikke forklare med riktige ord egentlig. For det gir meg følelse av at jeg lever og kommer til å leve videre. Så for meg er det min livssjanse. Og det er min tid nå. Det gir meg veldig styrke. 6440, vær så god. Takk. Velkommen. Takk. Hva heter du? Jeg heter Olga Solvang. Jeg er 35 år gammel. Hvorfor har du meldt deg på X-faktor? Jeg har drivet med musikk egentlig gjennom hele livet, mer eller mindre. Og så begynte i år å skrive låter på engelsk, fordi før så var det på russisk, som var opprinnelig språket mitt. Så nå tenkte jeg det er kanskje på tide å prøve å presentere det til Norge. Skal du synge en egen sang for oss i dag? Jo, jeg tenkte det. Det er litt ambisiøst da, men jeg prøver. Vi gleder oss til å høre. Tell where you are, and I will fly after you, up to heaven and to the ocean. Give me the number of your phone and I'll call, catch the stars or your emotions. And every time I hear you talking to me, I feel stormy, wind of passion. You know, because of you, I stay in this life, and I am flying like an angel, like an angel. La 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 la, like an angel. Tusen takk. Takk. Jeg likte det. Jeg likte sangen. Jeg likte deg som person. Jeg likte også sangen din. Og jeg synes du sang den pent. Takk. Men jeg synes likevel at helhetsinntrykket var litt kjedelig. Men jeg tror det var noe der. Jeg er ikke sikker. Jeg ble ikke fanget eller grepet av det du prøvde å formidle nå, dessverre. Jeg sier nei. Jeg velger å gi deg en sjanse. Jeg sier ja. Hva handlet den sangen vi hørte nå om? Den sangen var rett og slett om min engel, som er kjempeviktig for meg, spesielt nå. Ja, jeg tror du må ha hatt en engel med deg i dag, fordi du går videre i X-faktor. Gratulerer! Gratulerer! Tusen hjertelig takk! Tusen takk! Gratulerer! Takk! Vær så god! Tusen takk! Ha det bra! Ha det! Elsker å synge, og synger bestandig, og noen dager så er det, når det er sorg eller glede, så synger jeg rett og slett. Det hjelper gjennom livet massevis, spesielt nå for meg, må jeg innrømme det. Så mener jeg enormt viktig for meg.
Det er fortsatt å leve. Det er ikke mindre enn det også. Det var alt fra Oslo, men allerede på fredag fortsetter jakten på X-faktoren i Bergen.